Nå skal jeg vise hvordan jeg liker å sette opp håret mitt i en høstehale. Da liker jeg å benytte meg av Define tørrshampoo for å få litt mer volum og bedre hold. Jeg starter med å dele inn håret på toppen og spraye på undersiden før jeg fortsetter gjennom hele håret. For å fordele produktet og få et stort volum, rufser jeg godt til med fingertuppene. Jeg starter med å sette opp håret i en lav hestehale før jeg justerer det opp til det nivået jeg ønsker. Deretter tar jeg og rufser til håret med fingrene for å få enda mer volum og få det til en enda mer hverdagslig look. For å få en enda fyldigere hestehale sprayer jeg den med Define tørrshampoo. Til slutt fester jeg hele frisyren med hårspray. Så enkelt lager jeg en fyldig hestehale.